Hei, og velkommen til dagens fondsfinanswebinar. Mitt navn Arne Simensen, og jeg ansvarlig forvalter av Fondsfinans Nord. I dag skal vi fokusere på den nordiske teknologiklyngen, og vi spør oss om Norden kanskje Europas svar på Silicon Valley. Spesifikt skal vi se nærmere på tre ting. Det har vært en voldsom vekst i antall børsnoteringer i Norden, og særlig innen teknologisektoren. Det et tegn på et overopphetet førstehåndsmarked, eller et tegn på at den nordiske teknologisektoren virkelig har gjort et kvantesprang? Så skal vi ta pulsen på den nordiske teknologiklyngen, og se om trenden med rask vekst i teknologiselskaper kan fortsette. Til slutt så tar vi med noen eksempler på børsnoteringer der Fondsfinans Norden har deltatt, hvilke vurderinger vi gjorde da. Først så vil jeg gjerne bedre se gjennom vår ansvarsfraskrivelse, og merk her at historisk avkastning det jo ingen garanti for fremtidig avkastning. Aldri før har det kommet så mange nye selskaper i børsen i Norden som nå. Og i diagrammet her så ser dere antall børsnoteringer per kalenderår fra 1999 og frem til i dag, illustrert med blå søyler. Og antallet børsnoteringer i år det overgår til og med dotcom-perioden ved årtusenskiftet. De siste 12 månedene så har Norden tatt en klar førsteplass i Europa når det gjelder børsnoteringer. Hele 40% av børsnoteringene har funnet sted i Norden i år, og Norden har dobbelt så mange noteringer som nummer to på listen, Storbritannia. Den sterke veksten i børsnoteringer kan selvsagt være et tegn på et overopphetet marked, og linjen i grått i diagrammet den viser utviklingen for indeksen MSCI Nordic Countries. Vi ser en tydelig sammenheng mellom høy kursoppgang og mange noteringer, og likedeles få noteringer og lamper kursutvikling. Hugo Maurstad han spår brandsalg i børsnykommerne, og står klar til å snappe opp ferske aksjer på billigsalg. Og han får sikkert flere muligheter til det i tiden som kommer, men vi tror ikke den høye noteringsaktiviteten kun et tegn på et overopphetet marked. Norges 500 største IT-selskaper opplever sterk vekst og leverer stadig større overskudd, som vi ser til høyre her. Og vi ser den samme trenden i resten av Norden. IT-selskapene representerer en stadig større del av den totale verdiskapningen i økonomien. Vi skal nå se nærmere på utviklingen i den nordiske teknologiklyngen for å se om den sterke trenden kan fortsette. Og da må vi se på innovasjon. Vi tror den raske utviklingen innen den nordiske teknologisektoren til dels kan tilskrives innovasjonskraften i våre naboland. Sverige, Finland og Danmark alle inne på topp 10-listen over de mest nyskapende økonomiene i verden. Og særlig så det Stockholmsregionen i Sverige som har steget frem som en av de viktigste klyngene for nyskapning i verden. Samtidig så ser vi at svenskene særlig flinke til å få mye ut av de investeringene de gjør i forskning og utvikling. Svenske industribedrifter får dobbelt så mye igjen for sine satsninger som for eksempel de tyske. Og nyskapning det danner jo grunnlaget for etablering av nye oppstartsbedrifter som siden kan finne veien til børsen. Og ser vi på kvaliteten på nyskapningen i Norden og setter den i sammenheng med de gode rammevilkårene for næringslivet her, så blir det ekstra spennende. Og jeg vil gjerne trekke frem et eksempel. Dette Sebastian Siemiatkowski. Han grunnlegger og sjef i Klarna, og det Europas mest verdifulle oppstartsselskap. Og han tillegger velferdsstaten mye av sin suksess. Sebastians familie de emigrerte fra kommunistregimet i Polen til Sverige på begynnelsen av 80-tallet, og hadde dårlig råd. Men i 1998 så innførte den svenske regjeringen en reform for å gjøre hjemme-PC-er mer tilgjengelig. Og moren til Sebastian kjøpte en datamaskin dagen etter, og han begynte å kode på den som 16-åring allerede. Det var startskuddet for det som skulle bli Klarna.
Reformen den bidro til innkjøp av i alt 850.000 PC-er i Sverige, og det ble startskuddet for mange av de mest kjente svenske teknologiselskapene. Samtidig så satset Sverige på massiv utrulling av bredbånd, og Sivatikowski han hevder at Spotify ble til i Sverige nettopp fordi svenskene i 2005 hadde betydelig bedre internettlinjer enn for eksempel USA. Og som kjent så musikkstrømming krevende via kobberlinjer og modem, men det var det etter hvert slutt på i Sverige. Generelt så ser vi at de gode rammevilkårene i Sverige bidrar både til å stimulere oppstart av nye selskaper, blant annet gjennom risikoreduserende ordninger i velferdsstaten, sånn som arbeidsledighetstrygd. Og så ser vi at Sverige et av de landene i verden med flest oppstartsselskaper per capita. I tillegg så har Sverige den høyeste overlevelsesraten i verden for 3 år gamle selskaper. Sverige et godt sted å starte opp. Og med et fokus på teknologi, innovasjon og gode rammevilkår, så har Sverige skapt grobunnen for et formidabelt antall vellykkete oppstartsselskaper i konkurranse med nettopp Silicon Valley. Og da skal vi snakke om enhjørninger. Her det ikke snakk om fabeldyret, men et begrep som ble først etablert av Cowboy Ventures. Enhjørninger i denne sammenhengen svært vellykkede, privateide oppstartsselskaper som oppnår en verdsettelse på mer enn 1 milliard. Så dette kremen av kremen når det gjelder oppstartsselskaper. Det flest slike i Silicon Valley, men justert for befolkningsstørrelsen Stockholmsregionen en klar nummer 2. Og kanskje så ikke Norden et Silicon Valley, men teknologiklyngen her klart en av de største og mest produktive i Europa, som vi snart skal se. For Norden den har blitt en skikkelig enhjørningsfabrikk. Hvis vi ser litt på de ulike landene her, så har Norge fortsatt, vi er fortsatt litt i startgropen når det gjelder nyskapende teknologiselskaper, og kanskje mest kjent for videokonferanseselskapene våre. Mens i Finland så det en overvekt av data- og mobilspillselskaper. I Danmark så ser vi nå at tidligere teknologigründere med å starte nye selskaper, og dette blir da en andre bølge av oppstartsselskaper, og det gjelder særlig innenfor programvare for bedrifter, der de har mange lysende selskaper. I Sverige, som har den største produksjonen av enhjørninger, og med særlig suksess innenfor finansteknologi, ser vi at tidligere seriegründere nå i stor grad reinvesterer i nye oppstartsbedrifter og skaper en tredje bølge med enhjørninger. Tidligere suksess avler ny suksess. Og vi tror at denne positive utviklingen i den nordiske teknologiklyngen selvforsterkende, og at vi kan forvente mange spennende børsnoteringer fremover. Autostore var jo som nevnt den største børsnoteringen i Norge siden Statoil, da den kom på børs forrige uke, men vi ser allerede at det større selskaper på vei. Visma bereder grunnen for en børsnotering i 2023. Folketrygdfondet gjorde akkurat et aksjekjøp i Visma, det var i september, som priser selskapet til 165 milliarder kroner. Selskapet leverer skytjenester til bedrifter innenfor blant annet regnskap, lønn og virksomhetsstyring. Og dette et eksempel, men vi tror det mange spennende selskaper som kan komme til børsen fremover, så noteringsbølgen nok ikke helt over enda. Vi tror generelt at innovasjonstakten i Norden og de gode rammevilkårene har bidratt til å avle mange verdensledende selskaper, også historisk, og effektiv nyskapning kan ha bidratt til den høye meravkastningen i Norden de siste 50 årene. Og vi tror de samme faktorene kan legge til rette for god avkastning i Norden også i fremtiden. Utviklingen i Norden den står i kontrast til resten av Europa, der innovasjonstakten betydelig lavere og rammevilkårene betydelig svakere. Norden ikke Silicon Valley, men har kanskje mer til felles med California enn resten av Europa når det gjelder teknologi og hurtigvoksende selskaper. Så vil jeg gjerne ta frem noen eksempler på børsnoteringer der Fondsfinans Norden har deltatt.
og dele noen av våre vurderinger. Generelt gjør vi akkurat samme analyse av selskaper, enten det er på vei til børsen eller det er et mer etablert selskap. Men forskjellen er jo at vi ofte kan faktisk få litt mer operativ informasjon om unoterte selskaper på vei til børs, mens vi samtidig har mindre informasjon om hvordan resten av aksjemarkedet vurderer disse selskapene. Så her to eksempler som viser hvordan en notering kan spille seg ut, og hvilke vurderinger vi har gjort. Den hittil siste børsnoteringen Fondsfinans Norden deltok i var Autostore i forrige uke. Den har noen likhetstrekk med en av de første børsnoteringene fondet deltok i, nemlig Crayon. Begge noteringene ble kritisert i mediene den første tiden. Autostore et selskap med høy vekst, men anses av mange for å være dyr, og har fått en del kritikk rundt det. Crayon skuffet med dårlig kommunikasjon og svake tall til å begynne med, og kursutviklingen ble likeledes svak. I begge børsnoteringene var vi en av få institusjonelle investorer i Norge som deltok. Og grunnen til at vi gjorde det var at vår vurdering av selskapene var litt annerledes. Vi liker spesielt selskaper med en god posisjon i sin verdikjede og i sitt marked. Vi er opptatt av at selskapene skal ligge riktig til i forhold til lange trender, og det gjør begge disse selskapene. Autostore bidrar til å erstatte ineffektive manuelle prosesser med roboter. Og det er raskere og billigere for kundene. Deres lagerløsninger er dessuten rimeligere enn tilsvarende robotløsninger fra konkurrentene. Og selskapet det ventes å vokse raskt i kjølvannet av overgangen fra fysisk handel og til netthandel. Og det tror vi en trend som vil fortsette med uforminsket styrke etter pandemien, og som bidrar til vekst langt over snittet for økonomien ellers. Crayon det et selskap som hjelper bedrifter, organisasjoner og det offentlige over til skyldløsninger, og som kan erstatte blant annet servere i kjelleren. Og slik så ligger selskapet helt i fremkant i digitaliseringen av samfunnet, og ligger best an med sitt produkt og tjenestetilbud i forhold til de trendene som råder i IT-bransjen. I tillegg så bidrar selskapet til automatisering av manuelle oppgaver, gjerne på data, blant annet gjennom tilrettelegging for bruk av kunstig intelligens. Og med gode posisjoner i verdikjeden og drahjelp fra de lange trendene, så kan både Autostore og Crayon overraske med sterkere topplinjevekst enn ventet, og etter hvert god inntjening. Og vi tror at disse faktorene har bidratt til å gjøre disse aksjene til gode investeringer for fondet. Crayon har faktisk vært største positive bidragsyder på fondet siden oppstart i 2015, og selskapet har levert en årlig avkastning i snitt på 88%. Når det gjelder fondet for øvrig, så har vi stort sett hatt en overvekt innenfor teknologisektoren hele veien, så også nå. Investeringene i teknologi har også konsekvent bidratt positivt til fondets avkastning, og det den enkeltsektoren med høyest avkastning i fondet siden oppstarten. Her så ser dere dagens portefølje, inkludert de 5 største teknologiinvesteringene. Og her ser vi at det en blanding av både små og store selskaper med litt ulikt fokus. Kort oppsummert så ikke Norden i samme posisjon som Silicon Valley, det blir feil å si. Men Norden står mye sterkere enn resten av Europa når det gjelder innovasjon, rammevilkår og oppstartsselskaper. Og kombinasjonen av disse faktorene har nok bidratt til å gjøre Norden til en enhjørningsfabrikk. Og det kan være med på å forklare den høye aktiviteten i førstehåndsmarkedet her, kontra resten av Europa. Og vi tror at forholdene ligger til rette også fremover for at trenden kan fortsette, med flere spennende selskaper som på vei til børs. Det sagt så vil selvsagt markedet kunne svinge, men vi tror Norden vil fortsette å utkonkurrere resten av Europa. Og med det så vil jeg gjerne takke for oppmerksomheten og ønske dere alle en riktig god ettermiddag.